Ja, då är vi tillbaka här. Välkommen till första timmen av här på Bergen offentliga bibliotek. Jag heter Lasse och med mig idag har jag tre mina vänner från speltimmen. God dag Helena. Hallå. Är du en pro i Mario Kart? Är det ditt kall i livet? Ja. Mario säger ja, så tydligvis. Ja, okay. Nå anbefaler jeg ikke gambling i livet, men kanskje vi skal ta og vedde noen binders på dette her en gang. Men hva med deg, Marius? Føler du deg over gjennomsnittet flink i Mario Kart? Eller er dette faktisk din første time av det? Dette er ikke min første time av, men jeg ganske gjennomsnittlig god i Mario Kart, så jeg slår kanskje to av dere. Hva med deg, Grim? Er du en god median? Fighting words. Mario Kart profesjonell? Ja, så klart. Jeg er ikke Mario Kart profesjonell, men jeg ble veldig spent på hvem to Marius tenker at han slår her. Jeg har valgt to. Jeg lover. Ok, men tenker ikke. Ja. To som jeg vet kommer til å slå meg, og to som jeg vet jeg kommer til å slå meg. Ja, nei, for egen del så har jeg... går ikke opp. To, ja. Vi ikke her fordi vi gjorde det veldig godt i matten på skolen. La oss nå innrømme det først og fremst. Jeg skal spille. Jeg skal kjøre bil. Det sant. Du trenger ikke mye matte for å kjøre bil. Nei. For egen del har jeg ikke spilt veldig mye Mario Kart. Eller go-kart-spill generelt. Men hvor vanskelig kan det da være, herregud. Jeg gruser dere lett uansett. Dette går fint. Skal vi by det? Jeg tenker at vi først snakker kjapt om Mario Kart. Mario Kart er jo et spill som vi ikke har tilgjengelig utland. Men vi fikk det endelig nå rett før jul. Så nå har vi dette her på Nintendo Switch, og du kan bare gå inn på bergenbibliotek.no, søke på Mario Kart, og bestille det hjemmefra, eventuelt sjekke på det nærmeste biblioteket om det tilgjengelig til hjemmelån, hvis dere vil låne der. Dette jo et veldig populært spill, vi har dessverre ikke alle eksemplarene i verden, bare noen av dem. Så det kan hende at det er venteliste. Så hvis du har lyst til å spille det, hvis du har lyst til å låne det, så bør du begynne å bestille det med en gang. Nå! Ja. Løp! Men ja, la oss sette i gang med spillet. Det du, Mario, som er spiller igjen, så du må trykke. Yep. Ikke single player? Jo. Nei. Vi skal spille alene. Man skal bare vise at han kan gruse oss. Men ok, tilbake. Gå tilbake igjen. Ok. Forklar til meg dette her. CC, det er motorstørrelse. Ja. Men i spillet, hva betyr det? Dere kan jo dette her. 50cc er den enkleste moden. Men er det kun hastighet du snakker om her? Altså, det står jo på skjermen her. Low speed fun nå, for everyone. Publikum et eller annet. Det er kubikk, ja. Ja, men gameplay-messig. Har du bare å si hvor raskt bilene kjører? Det er størrelsen på motorene, så det kraftigere motorer. Ja. Ok, så da går det sikkert raskere, tenker jeg, når det høyere CC. Ja, stemmer. Skal vi være da på pingle vanskelighetsgraden, eller skal vi spille som skikkelig gamers? Hva ville du ha valgt, Marius? Dette er første timen her, så må vi jo prøve det lave som... Ja, vi må jo ha litt fart og spenning, tenker jeg. Litt fart og spenning. Ok, da, vi tar 150. Oi, så rett for jo. Ok, greit, ok. Jeg styrer. Jeg er klar. Sånn er det bare. Der. Jeg har lyst til å ha med. Oi, der. Du er med. Og så klart den beste spilleren er den som er rosa akkurat nå, så dere må følge med på... Vi kan forklare hvem som er hvem her. Jeg er rosa. Kanskje du sier navnet på karakterene i stedet for det? Ja, jeg, Rosa, Lasse, er Koopa Troopa. Jeg ser ingen rosa på skjermen. Ja, han er rød kanskje, han er nede til venstre. Nede til, ok, ja. Jeg er Dry Bones nede til høyre, i grønn. Ja, grønn, ja. Jeg er blå og Rosalina. Ja. Jeg er gul Isabel oppe i hjørnet til venstre. Sa du Vaselina? Som i Vaselina bil på gass. Rosalina. Det hadde vært en bra sammenkobling. Vaselina, Rosalina sammen, ja. Rosalina, ok. Ja, Isabel. Jeg er klar til å vinne. Hvor skal vi begynne? Hvilken cup vil du ha? Jeg vet ikke. Velg en cup, da. Vi begynner på den klassiske, tenker jeg. Den med soppen. Soppen? Den med soppen. Ok. Vi begynner med den. Ok. Det er Klauswife sier på internett at... jo høyere CC, jo mer kapabel blir motstanderne også. Ja, så det er også stemmer. Faktisk AI-oppgradering, så det blir vanskeligere. Ok. Da kan det hende at vi har... Ja, det viktigste er jo som dere, ikke AI, så dette går fint. Men, ok, hva kjører knappen her da? det er å snu ryggen til, og så ser du ut døren her borte. Ja. Da kjører du raskere. Bare styr. Kjør bilen. Ok. Det er litt vanskelig å se på den kjempefirespillen, men det går fint. Hvordan bruker vi disse her? Nei. Skal vi lære det? Allerede nå kjenner jeg at dette her er... Left trigger.
ikke det skrivest fungerer? Du kan sladde med de bak. Og de bak? Det er jo snart disse. Ja, de eksisterer. Ja. Ok, ok, ok. En femteplass? Nei, det går ikke. Det går ikke. Har dere spilt Mario Kart-spill noe særlig før? Ja. Ja, er det kun dette spillet du har spilt før, eller er det også andre Mario Kart-spill du har spilt tidligere? Jeg har spilt nesten alle Mario Kart-spillene. Jeg begynte med Mario Kart 64 på Nintendo 64 i 1994. 96-7, var det vel? Hva med deg, Helene? Er du en kart? Oi! Oi! Oi. Åja, oh, HDMI-kabelen er litt rar, så av og til kutter feeden, I alle fall på skjermen bak oss. Forhåpentligvis vil han ikke kutte på Twitch, men dere får si fra hvis han gjør det. Men hva med deg, Helene? Har du spilt noe særlig Mario Kart utenfor, eller annet enn dette her? Nei, ikke så veldig mye. Og jeg kan si, vi spiller med kun en av kontrollerne, og det har jeg aldri gjort før. bare spilt med dobbelt kontroller. Så nå forstår jeg ikke hvordan skillingen fungerte. Ok, greit. Her var veldig... Hvorfor er jeg på siste plass? Dette her er jost. Nå må du la Helene snakke. Hva skulle du si, Helene? Nei, det føler ikke helt det kontrolleren... gjør som jeg gjør. Åja, oh, det er en klassisk unnskyldning. Åja, oh, jeg er oppe til høyre. Vaselina. Å oh, nei! Hvor mange spillere er det med her, forresten? Hvor mange... Oh, ja, jeg ser at noen er på 12. plass. Ja, som er 12. Jeg tror det er 12 stykker som er med. Okay. Det er 12. Det er noen som er sinnssykt på 1. plass her. Sinnssykt. Det er noen som har... har innebygd talenter. Jeg har aldri spilt Mario Kart før. Ja, syvende etter bra. Er du ferdig allerede? Oh, nei. Nei. Ok, ok, ok. Respektabel syvende plass. Jeg ser at det noen som har jukset her. Den første, den gule og den grønne, de oppfatter de... de jukser. Jeg har smugspillet. Jeg kontroller den. Jeg tror den litt ute og kjører, ja. Ok, så det ikke bare meg? Nei, jeg har litt problemer med drifting også. Her, dette jo den klassiske Nintendo Switch-problemet. Yeah. Med at noen av disse her sticksene drifter litt til siden. Yeah. Litt. vi får skylde på det, Helene. Passer bra til bilspill og drifte litt, da. Ja, det er sant. Bare drifter i feil retning. Så jeg håper dere som har Switch hjemme vil låne et spill, at dere har kontrollere uten driftproblemer. Hvorfor har du en million ting rundt deg? Ingen, altså. Hun liker å ha ting. Ja, yeah. I'm a hoarder. She's a materialistic girl. Material girl. Men hva med deg, Grim? Har du spilt noe særlig Mario Kart-spill eller andre kart-kart-spill i det hele tatt? Ikke egentlig. Jeg har sett på andre spillere i samme liksom, lokaler. Okay, så jeg har fått med meg litt sånn hva strategien er. Du skal liksom slide hele tiden. Og så må du slutte å slide når du får boost. Og så får du boost. Slide hele tiden. Men ellers er jo det bare å følge veien. Jeg føler at altså, i sammenligning med et racingspill fra samme perioden som originale Mario Kart Super Nintendo tiden, jeg spilte veldig mye, er jo rock'n'roll racing. Yeah. Og det føler jeg at altså, jeg skal ikke påstå at det er super mye mer komplekst, så dere kan drifte meg. Men det er jo mer komplekst enn Mario Kart. Jeg så det ikke. Det er sant. Oi! Flere to? Helene. Ja, det et eller annet med kontrolleren der. Vi skylder på kontrolleren. Han prøver å connecte. Kanskje du sitter for langt unna? Nei. Hvis du prøver å trykke på... Litt strøm, går det? Har du nok batteri på kontrolleren? Har du ikke? Så jeg tar nærmere tilfelle det avstand som er problemet. Det virker litt rart. Det burde ikke være det. Jo da. Skal vi prøve sjanse for å flytte på selve maskinen? Oh. Teknikken fungerer som alltid upåklagelig. Everything. Men dette er jo en realistisk fremstilling av hvordan første timen av dette spillet gjerne er. Men kommer til spillebiblioteket. Wow. Undervann. Heldigvis så trenger jeg ikke skjelett av oksygen vanligvis. Så det å være under vann, det er jo helt fint. Og jeg er jo en skilpadde. Skilpadde er jo litt sånn her havdyr, er det ikke? Det spørs om det en tortoise eller om det en turtle. Turtle. Ja, det sant. For tortoises, det de som har laffer på beina, luffer. Laffer?
Å nei! Noen nytt Bergensvei. Nå skal jeg påstå at jeg ikke nødvendigvis en marinbiolog, så dette her ikke mitt fagfelt. Det ikke? Altså, du ikke sirkusartist, du ikke arkitekt. Ja, det mye jeg ikke i dag, altså. Å, oh, fuck, det det her. Men som jeg drev på å si, ja, ikke Mario Kart. Rock'n'Roll Racing. Altså, det er jo egentlig... Jeg tror det. Hva er det som skjer? Er det batteriet som er tomt på den, eller? Nei, viser det ikke på det i stedet. Er det bare for hun har lagt den her? Det gir ikke mening. Nei. Jo, takk. Ha det bra. Vi er profesjonelle, som dere sier. There is a break in the regularly scheduled. Nå prøver vi å fikse teknikken her. Turtles har luffer, og tortoises har føtter. Ja, turtles har luffer, og tortoises har føtter. Det er takk for klarifiseringen. Det er bra. Nå trykker vi. Kan jeg skyte under vann? Ja. Surrealistisk. Don't shoot me, bro. Don't taste me, bro. Shoot your fire underwater. Men ja, som sagt, Rock'n'Roll Racing. Yes. Det er jo mye det samme spillet. Altså, du reiser rundt baner, og du har våpen du skal avlive dine motstandere med. Og du skal unngå feller på bakken. Altså, det er jo det samme spillet i praksis. Bare at Rock'n'Roll Racing, det var jo så klart isometrisk top-down, i stedet for Mario Kart som var liksom bakenifra. Og så var jo også Rock'n'Roll Racing, det kuleste kanskje med det utenom gameplayet, var jo... Rock'n'Roll? Ja. Fordi det var Blizzard som laget det, eller det de het før Blizzard. Og musikken der, altså det er deres versjoner av klassiske rockehits. Så musikken er jo kickass. Cool. Nice. Så du får liksom en egen attitude i tillegg til at du får et kult gameplay. Jeg vet ikke om du trenger mer attitude. Kanskje det er der han har deg fra? Ja, rett og slett. Jeg spilte nok Rock'n'Roll Racing. Ja. Men det er absolutt en klassiker fra Super Nintendo-tiden som hvis dere har en, jeg tror det er på den der Super Nintendo Mini, så tror jeg den er det. Så det er absolutt et spill å prøve hvis dere ikke har gjort det enda på Super Nintendo Mini. Dere. Hvis dere har en Super Nintendo Mini enda, eller tilgang til den. Do it. Jeg tror ikke vi har det i biblioteket, disse her. Nei, det har vi. Er det så nærme? Nesten. Trist. Jeg var så nærme første plass. Så skjøt noen et rødt skal på meg. Jeg klarer ikke å komme i overvåten, jeg skylder på at Koopa Troopa er treg. Se, det er noen som jukser på førsteplassen her. Ingen på andre. Det. Men ja, det som også var veldig kult med Rock'n'Roll Racing, er at du hadde muligheten, altså når du kjørte race, så fikk du penger. Du kunne plukke sånne penger opp på banen, som ga deg litt penger, men også avhengig av hva plass du fikk i race, så fikk du også en gevinst som du kunne bruke til å oppgradere, kjøpe deg nye biler, men å oppgradere motoren for flere bedre dekk, og flere kanoner og så videre og så videre. Så det er jo en dimensjon som jeg savner i Mario Kart. Det er jo muligheten til å kunne oppgradere. Du får jo mulighet, du får jo muligheten til å kunne velge forskjellige biler og hjul og sånt. Så det gir jo deg muligheten til å kunne customise litt hvordan bilene fungerer. Kanskje mitt problem er at jeg har valgt en veldig dårlig sammensetning av bil og hjul og så videre. Ja, der er gjerne problemet hvis du ikke vet, så vet du ikke. Hvis du ikke tar frem denne stats-screen, så oi, oi. Ja, du kan, Jan har jo en stats-screen, så du kan ta frem. Så det går jo an å min-maksen at det er mer enn det vi har gjort. Hva mener du? Men det er for det, da hadde du liksom, du hadde egentlig den FPG-delen liksom med at du oppgraderer din karakter i gåsøyne bilen, sant? Ja. Skill tree. Ja. Mm. Og det er jo i seg selv, den type progress-systemer liker jeg i spillene. Ja. Så det var jo så klart et selling point. Altså, for det er jo, men sånn sett jeg, og det jeg tror er nok er en stor grunn til at Mario Kart fortsatt er så populært som det, er jo at det er veldig enkelt å ta opp. Ja, for det er det jeg vet, altså, her har de strippet vekk alt som er distraksjoner fra hoved, altså core gameplayet, som er at du skal kjøre go-kart-biler og ha det gøy. Ja, og så kan du kan bli veldig god hvis du vil, men du må ikke for å kunne bare ta det opp og spille. Altså det er vel litt sånn som med Smash, med at altså, det egentlig er det veldig basic på hva kontroller du har, men det er jo også klart mye variasjon mellom de forskjellige tingene, og du kan ta det til et ekstremt nivå. Ja.
Og så går det så klart såpass raskt dette her at du konsentrerer litt, ellers ender du opp utenfor, utenfor veien her. Og prøver å ikke gjøre det. Men her har de i hvert fall litt sånn der hyggelige kanter på siden, så hindrer at du faller ut. Nå spiller jo vi på en rimelig høy vanskelighetsgrad, så dette går jo veldig raskt, men det går jo også an å spille dette her på lavere vanskelighetsgrader, noe som noen forsøkte å snike oss inn i helt i begynnelsen. Altså, jeg prøver å bare spille første timen her. Prøver dere å gjøre det vanskelig. Av og til, når, hvis, det skjer, hvis dere merker rare ting på strømmen, så er det fordi, som sagt, HDMI-kabelen til display-skjermen kutter ut. Jeg tror ikke det påvirker dere, jeg tror det kun påvirker oss. Men dere får si fra hvis det ser rart ut av til, hvis videoen kutter og så videre. For det er noen ting med kabelen her som er litt rart av og til. Vi skal prøve å kutte ut med det. Du skal prøve å kutte ut med det, rett og slett. Jeg måtte ha en dad joke. Jeg har ikke hatt det hele dag. Hva er favoritt-power-upen dere som jeg spiller? Blåskjell. Stjernen. Men det er ikke det bare en sånn comeback-mekanik? Ja. Du får bare den hvis du ligger langt bak og sånt. Ja, det stemmer. Det er jo bullet. Neste start. Kommer du det igjen? Å, hva er dette her for noe? Hvorfor har jeg alt? Er ikke det juks? Det er sånn du får når du er langt bak. Jeg var på tre plass. Jeg er på tredje plass. I am the third place. Oi, dobbelt andre plass. Dobbelt andre, dobbelt syvende. Nei, trippel syvende, ja, altså, faktisk. Det er respektabel plass, for jeg har holdt stabil syvende plass hele veien. Sister Riz. Call it combat. Yeah. Jeg, Moral combat. Kontrolleren funker nå. Swamp Ruins. Oi. De der swampene synes jeg alltid var superkule, husker jeg, når jeg spilte Super Mario World i gamle dager. For de hadde sånn sinne ansikt, og de falt ned og slo bakken, så de var kjempekule. De var jo i Super Mario Bros. 3, da. Den der musikken på de castle-banene var jo også insane. Det var crazy, crazy cool. Ah, drifting. Nei, Super Mario World soundtracket, det har jeg jo en del på. Faktisk? Super Mario World original-soundtracket? Ja. Ah, ok. Ligger det ute på Spotify? Nei. Det er YouTube. Ja, Nintendo. Der vi legger ut våre første timer av videoer etter det. Ja, det er sant. Vi legger ut denne videoen og tilsvarende videoer på internett. Bergenbibliotek.no. På internettet. Skåstegspill, der finner dere en lenke. Eventuelt kan dere søke etter Bob TV på YouTube. Det er oss. Gjør det nå. Der legger vi da ut en video etter spilletid av disse her første timene av. Så der har vi et godt arkiv over mye spill som vi har spilt her på første timen av. Tilbake til, det var vel april 2020, karanteneåret, at vi først begynte med dette. The quarantine. Så det er vel nesten 20 videoer, tror jeg. Det er ganske mange. Nå spiller vi disse her inn en gang i måneden, så det er jo ikke så mange vi får tid til å produsere, men det er allerede en ganske god oversikt over noen gode biter fra samlingen som er tilgjengelig til hjemmelån her fra Bergen Bibliotek. Ja, hvis vi får nok seere, så kan vi kanskje argumentere for at vi bør få flere dager. Ja, absolutt. Så del det med alle dine venner. Like and share. Like and subscribe. Like and subscribe, takk skal du ha. Kanskje du skal gange? Jeg vet ikke om de sier det lenger. Hey. Har du ikke vært YouTuber i dine yngre dager? Nei, det er noen gamle, vi er jo bare på Facebook, sånn er det. Nei, hvorfor kjøter du opp meg med den blå? Jeg er ikke på førsteplassen engang. Oi, det var du her. Det er viktig å lage egne lyder. Ja, ja. Det er en viktig del av bilspill. Hvis du spiller der du har laservåpen, så må du si pju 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 når du skjer. Pju pju pju. Ja, ja. Det er mandatory. Yes. Har pengene noe å si i dette spillet? Ja, du kjører fortere hvis du kjører på dem. Åh, det kan jeg forklare deg. Det forklarer alt. Jeg er flink til å ikke ta dem. Jeg er flink til å ikke ta dem? Akkurat. I'm good at not taking. I have a particular set of skills. I don't take coins. I don't take bribes. You avoid coins. Jeg føler at det er litt sånn auto-aim, hvis du vil kalle det det i dette spillet. Han prøver å holde deg på veien, selv om du kjører litt dodgy. Det er Disney-effekten. Fuck. Nei! Nå kommer det. Jeg liker ikke det spillet. Ok, så du vil ta myntene. Det er det beste pro-trick jeg har fått. Nei!
Og for de som ikke ser, så slo Marius seg nå på kneet. Jeg gjorde ikke det. La oss gå tilbake til begynnelsen. Har det vært en greie i Mario Kart sin begynnelsen? Ja. Ah, ok, jeg føler at det er en del Beatles som faller på plass akkurat. Har du ikke spilt Mario Kart før? Oh, yeah. Man, det er ikke nok. Jeg prøver bare å treffe de der sånn superspeed-rampene. Tenk, nå får jeg masse assetment, hjelper det ikke. Ikke nok. Det er så mye livet. Du overgikk jo dine egne forventninger, Marius. Jeg vet. Hvorfor har vi ikke satset noen binder seg? Jeg tenkte kanskje noen andre var flinkere enn meg. Der ser dere kontrolleren min kan gjøre med meg. Det viste jo ikke oss engang. Der da. Hva er første inntrykket dere så langt av dette spillet? Kjempegøy. Når kontrolleren funker. Så du får ikke lov til at... Jo. Når kontrolleren funker, Helena? Ja. Så går det veldig fint. Men det frustrerende med driftingen, så glad jeg kan forstå. For så klart, i sånne spill som er ferdighetsbasert, så er det kjipt å føle at du mister kontroll. Ja, når... Altså, jeg har ikke spilt kjempe mye. Jeg har det hjemme, men det er ikke noe jeg spiller veldig ofte. Fordi at jeg føler at det er en sånn... Jeg spiller ikke det alene. Nei, det er en sosial greie, sant? Ja. Og når du da vet at du kan det, og så bare ting ikke funker, så er det litt frustrerende. Hva med deg, Grim? Hva er ditt første inntrykk av Mario Kart 8 Deluxe? Det er jo noe som passer fint for de yngre. Eller, tenk at du ikke er i demografien. Jeg tror nok jeg måtte ha hatt relativt mer innebors før dette. Du var litt mer handicap, er det du sier? Rett og slett. Jeg tror med den rette forsamling og i den rette samling, så tror jeg det går helt fint å spille dette. Men er det ikke, altså... Det går helt fint. Det går helt fint når det er innebord. Men da trykker vi videre. Vi må spille mer. Dette her er gøy. Det går helt fint. Skal jeg begynne å si om bilspill? Ja, det går helt fint. Så... Skal vi bytte karakterer? Er det det som er greia her nå? Nå skal vi bytte for å se om vi blir bedre eller dårligere. Ja, nå skal jeg prøve en annen, skal vi se. Så hvis jeg taper nå, så skyller jeg på karakter. Hei, er det flere som skal være bra også? Nei. Er det Mini Bowser? Jeg vet ikke hvem jeg er akkurat nå. Du er Toadette. Baby Rosalina. Baby Daisy. Shy Guy. Baby Rosalina. Ok, greit. Fordi han flytter seg hele tiden. Så jeg trodde det ikke jeg som styrte han rundt. Du så på den feile rødfargen. Jesus. Skal alle sammen være link? Du må annonsere hvem du er høyt. Oi, der har jo du... Hvordan canceler du henne da? Med den knappen der. Tanuki, Mario. Se nå. Og begge han ser seg selv. Jeg holder ikke på stikken. Det som skjedde med meg når vi spilte. Ja, det skjedde også med meg når jeg spilte i sted. Vi bruker det som unnskyldning. Men jeg er sølv Mario. Metal Mario. Yeah! I'm ready for the metal. Hva var det der spillet du kalte rock'n'roll racing? Tanuki må trykke. Jeg trykker et. Og det var jeg som skjedde trykket. Sånn, ok. Oi, vi har blokket noe nytt siden vi var flink. Her går det an å finne ut av... Så trykker du pluss eller minus? Ja, hvor er pluss eller minus? Det er den streken. Streken. Den, ja. Streetle. Ah, I see. Trick on the streak. Jeg vil jo ha mye akselerasjon og speed på en gang. Er det lov? Hei, hvordan må jeg trykke på pluss for å få... Ja, den der. Okay. Pluss eller minus. Ok. Nå er vi inn. Dette her. Nå er vi... Nå er vi seriøse her, folkens. Try hard. Er det min max? Jeg visste ikke at det var mulig å så... Nei, det er et sånn rookie mistake, vet du. Ta den, og så dekkene. Og så kan du ta sånn der styring og sånn. Ja. Hvis du vil ha motion. Motion. Ja. Kanskje var det som skjedde i sted. Skyld på det, du. Ja, for jeg hadde sånn radio. Hun er på meg. Ja, for det er jo en veldig... Hvis dere ser nede i venstre hjørne nå, så ser dere at jeg slår på av radiostyring. Det er veldig greit når man spiller med yngre spillere. Jeg spilte med sønnen til noen venner av meg, som på det tidspunktet var 3 eller 4, tror jeg. Ja. Og hvis han hadde spilt uten den, så hadde han kjørt utenfor banen hele tiden. Mm. Det hadde vært kjipt. Ja. Men har du den på, så er det passer spillet på at du ikke kjører av banen. Mm. Han holder deg hele tiden som noen banen du styrer med deg, så har man tilbake, du må gjøre ting. Det er ikke at den styrer for deg, men du blir ikke kjørt av banen hele tiden. Ja. Så det er en veldig god funksjon for å spille sammen med yngre barn spesielt. Ja. Så det gjør jo at dette her er veldig, veldig tilgjengelig for enten yngre spillere, men også eldre spillere. Du kan spille med din tipp-tipp-tipp-oldemor. Mm. Uten problemer, fordi dette passer på i hvert fall at de ikke blir helt... at de bare går i loop fordi de dør hele tiden.
se. Det er jo intromusikken. Vi hørte på den en stund før sendingen begynte. Ja, nå kan vi den utenatt. Vi skal ha den på hjernen i 2 uker. Fantastisk, fantastisk. Jeg så klar, nå kommer jeg til å vinne. Nå tar vi flavakreppen. Ok. Jeg klar. Hva skreppet vi tok sist? Forrige gang var det mushroom cup. Vi begynte med den første, fordi det første timen av. Okay. Det sant. Vi begynner på begynnelsen. In the beginning, there was a mushroom cup. Mm. And, det er Genesis, rett og slett. Mario Kart Genesis. Yep. Onwards to the flower cup. Så langt er jo dette spillet, altså det er veldig, altså just straight into the action. Det er ikke noe fjas, det er ikke noe pjas. Du skal bare spille, det er den som skjer med det. En implicit historie. Ja, rett. Alle har fått en bil. Vi har ikke fått så mye fortelling i dette spillet så langt, og det er sant. Det var en gang en Mario som fant en bil, og så kjørte han. Nei, nei! Ta den! Hvorfor er det Gombas i veien? Er ikke det... Det er Gombas. Du har ikke kjørt treger da? Du har ikke lært trygg trafikk. Nei, det ser jeg. Noen må ta og gi de... Trafikalt grunnkur. Ja. Og refleks. Jeg tenker at noen må oppdatere trafikkundervisningen til den. Ja. Det er jo ikke nøyaktig refleks som er viktig i dette klimaet. Plutselig så blir det veldig mørkt. Ja. Rainbow Road er veldig mørk. Jeg tenker refleks og jeg tror jeg burde hatt på den der radiostyringen. Ja. Og ja, hvis du dulter borti folk, så får du superspill, det er sant. Det gjør det. Gjør du? Ja! Jeg prøver å unngå at du dulter borti. How to drive Mario Kart 101. Åh, hør på alt så snøgg. Jeg er fra Fana, sånn er det bare. Han er nødt til å ta igjen for at han var så trash i... Det er du ikke, men du er fra Fana. Jeg prøver å late som, ok. Adoptert Fana-væring. Ja. Du har i hvert fall adoptert holdningen, hører jeg allerede. Ja, det er han i hvert fall veldig tydelig. Mhm. Jeg har lært av de beste, for faen. Vet dere om disse her mynteplasseringene, er de konstant, eller blir de randomisert? Ja. Nei, jeg mener de er konstant. Det er konstant, ja. Okay. For nå er det jo så klart å lære, til banen, lære seg til banen og hvor de er plassert, tror jeg er en viktig del av å gjøre det bra i dette spillet. Mm. Ja. Enig. Støttes. Denne bilden her var utrolig dårlig. Så feil retning. Jeg skiller på at jeg bytter karakter, nei. På at dette går dårlig. Og bil, og... Jeg skiller på alt. Oi! Nei! Bortsett fra deg selv. Jeg skiller på at jeg snart skal spise taco. Oh, yes. La oss ikke si på det stedsnavn, men er det et sted her i Bergen? Å, oh, nei! Oh, hjemme hos en kompis. Ah. Det er ikke fredag engang, maken til dekadensen. Jeg vet. Vi som jobber på Fana Bibliotek, tar det oss. Ja, der er det ingen hemninger. Ingen hemning. Faen, altså, det er fest hele døgnet. Ja, ja. Spille spill nå. Spise taco. Skal dere spille Mario Kart når dere spiser taco? Nei. Vi skal spille brettspill. Mario Kart. Ja, det er det beste brettspillet. Jeg lurer på om det finnes. Altså, det finnes jo de rareste tingene, så det vil ikke bøse meg. Nei. Jeg mener det finnes noen sånne real-life-leke Mario Kart i hvert fall. Stemmer. Altså det finnes jo kule brettspill som er kjøretøy til matisert. Skjønner at du er så god. Bergen Brettspillklubb, ja. Hvert år på Reinkorn, i hvert fall de gangene jeg har vært med, så har jo de med sånn Bergens, eller verdensmesterskap i et bilspill som jeg ikke husker navnet bakom nå, men som er veldig, veldig gøy. Det er et brettspill som er et bilspill der du da skal planlegge din runde før din runde, så er alt sånn turbasert. Okay. Og så klart, alle sammen planlegger rundene sine på hvordan du skal bevege deg neste runde. Og så skal alle sammen ha planlagt, så skjer alle tingene, og så krasjer de hverandre fordi ingen har planlagt med tatt høyde for de andre spillerne. Så det er veldig kaotisk, veldig gøy. Det er som Roborelli hvis dere har spilt det, men med biler. Okay. Så det er veldig, veldig gøy. Men jeg husker jeg dessverre ikke hva spillet heter akkurat nå, men det er kjempegøy, det er virkelig en... Er det Grid Legends? Ikke Grid Legends. Men det er absolutt en opplevelse for meg seg på Reinkorn, som er så klart brett- og rollespillkombinasjon som er her i Bergen hvert år. Konferansen, ja. Ja. Det er typisk i september-oktober hvert år. Ja. Så hvis dere er i Bergensområdet, eller har lyst til å ta et fly til Bergensområdet, for det er jo på Kodit Hotel at Grieg har vært nå de siste årene. Ja. Jeg har lyst til å si siden 2018 eller 2019 så har det vært der.
Til 19 pil og bue. Ja. Så er det jo bare å ta et fly til Bergen, og så bybanen et par stopp, ser du det. Det er veldig tilgjengelig for alle som har lyst til å ta et fly. Og så er det så klart, det er jo på et hotell, så man har jo mulighet til å ta seg en natt der, eller ta seg to netter, for dette her går jo fra fredag til søndag. Det er jo en tredagers konvent. Fredagen og lørdagen er jo så klart for vanlig, og søndagen er familien. Der innholdet generelt sett er tilpasset barnefamilien. Family day! Så det betyr at du kan komme og besøke med barnefamilien din også. Innkvarter deg på hotellet, ta en tur til Leos Lekeland for eksempel. Lekeland. Jeg burde blitt sponset. Jeg syns det. Ja, jeg syns det. Få en sponsordil med... Men heldigvis er jeg sponset av biblioteket til å sitte her og spille Mario Kart de første timene. Så det er mer enn det for meg. Vi skal gjøre det eksklusivt. Wow. Spilt i merkefarver. Wow. Jeg kjenner at kanskje å bli kjent med banene før man tar 150 kubikk, kanskje det har vært en gulig. Ja, det er... Men sånne tanker er for losers. Oi, jeg har alle greiene. Noobs. Jeg kommer liksom aldri forbi 50 plass fordi at jeg blir drept av noen greier. Det er farte. Er det sånn der, hvorfor blir jeg targetet når jeg er så lavt bak? Jeg har merket at den største gleden jeg har i dette spillet er ikke å vinne, men det er å ødelegge for andre. Jeg er alene der. Det er derfor du blir angrepet ja. Grim, Lasse. Ja. Det er helt, helt uavhengig. Ja. Jeg har ingenting med hva Grim nettopp sa. Henger ikke sammen. Det er bare tilfeldigvis at jeg sa dette akkurat nå. Ja. Tatt ut av kontekst. Ja. Helt, helt uten. Men er racingspill, nå har jeg jo spurt om dette her de andre gangene vi har spilt racingspill ja, men er racingspill spill som dere har kanskje på grunn av første timen har dere utviklet større kjærlighet for det eller kanskje større antipati? Hverken eller? Ja. Dere føler at deres ja, det er uendret. Det er uendret. Det er nok uendret. Ganske status quo som har vært, føler jeg. For min del så er Mario Kart den delen av bilspillet som jeg kan tolerere, fordi det er gøy, og du kan vinne skyte folk. Hva sa du da? Jeg sa ikke vinne. Jeg tenker at altså, go-kart-spill eller, altså, ting som bare er virkelig klart. Altså, so dette racing er, synes jeg er litt kjedelig. Det må liksom være noe spesielt, tenker jeg. Ja. Enten med at det er sånn som dette her, wacky på en eller annen måte, eller at det bare er at man har noen rare, unaturlige eller uvanlige muligheter å spille det på. Her er det jo liksom Super Nintendo-redakterende, og liksom at du kan skyte, og at liksom musikken og hele greia er moro. Hvorfor fikk jeg mer poeng enn Tanuki Mario når jeg kom på tiden? For at vi har spilt to av tre baner. Der ser du rett jeg følger med. Så man kan rett og slett si at dette er et spill også for de som egentlig ikke er så veldig, veldig glad i bilspill. Ja. For dette her er jo veldig, veldig kjekt, så langt. Altså, jeg synes... Selv om jeg taper, det trekker kjekkheten litt ned. Altså, jeg synes det er veldig fint sånn... Altså, det er jo sånn party game. Ja. Ja, det er jo det. Så er det enkelt å plukke opp for folk som ikke spiller til vannet ja. Også. Ja, det er sant. Det er alt med den der radiostyringsfunksjonen som jeg nevnte tidligere. Mm. Vi hadde jo julebord med jobben, og der spilte flere av de Mario Kart. Mer erfarne bibliotekarene hos oss, også Mario Kart. Ja, så gøy. Så det var nice. Ja, altså det er jo, for det må jeg jo si sånn, Nintendo har liksom klart med en del av disse spillene sine, Mario Party og Mario Kart, det er at her kan du liksom engasjere hvem som helst, uansett hvor mye de har spilt gjennom livet. Eller er interessert i spill. Det er engasjerende for alle sammen. Ja, det er veldig tilgjengelig. Ja. Og det er, jo, altså, det er jo kanskje det som er styrken med Nintendo, med at de klarer å gjøre spillene de lager så tilgjengelig for et veldig bredt publikum. Mm. Også de som ikke typisk gamer som er. Ja, det er det. Det synes jeg er veldig, veldig bra. Ja. Det er en veldig god gateway for å det er det. Snike folk inn. Når de først har kommet inn, så er det ingen vei tilbake. Oh. Oi, her går det sykt dårlig. Det er Peach, jeg lover. Sier du som kom på første eller andre i sted? Det teller jeg ikke. Dette er en ny bane. It's a new reality.
Oh, new land. Det noen som har stjernetans der, den klassiske stjernemusikken fra Mario 1. Oh, det tar så lang tid før denne bil charger opp til sånn boost. Oh, helt krise-drifting. Ja, charger opp, vi skal snakke om. Så det kommer at når du slider til, så får du boost når du holder den lenge nå. Yeah. Gjør du det? Jeg lærer jo nye ting hele tiden. Jeg har bare slidet for å få... Kommer deg i svingen? For, ja, for svingene. Ja, men det fint at vi kan lære noe nytt. For du drifter, I get it, I get it. Ok. Du drifter, så får du mer. Da forstår jeg plutselig. Har du noen lukser sånn? Dette går ikke. Ok. Mario Kart er jo et læringsspill. Rett og slett. Man lærer så lenge man lever. Det er ikke rart dere vinner noen lukser jo med. Så lenge man spiller. Ja. Kunnskap er makt. Kunnskap er makt i spill også. Jeg ser det. Da. Så langt er dette yndlingsbanen min. Altså, han er vanskelig å spille på, men han har en kul tematikk. Jeg liker alltid litt spøkelseshusene i Mario. Og ja, for da får jeg sånn der flamme under hjulene. I see. Man kanskje burde ha motsatt, kanskje det er greien. Og nå føler jeg at jeg utvikler en forståelse her. Nå spiller meg Mario Kart. Nå er vi start. Nå har vi startet å spille. Ja, nei, nå må jeg nesten kjøpe Mario Kart og begynne opp pro-gamer. Eller hardcore-gamer. Ja, lett. Så du går rett til pro-gaming etter. Ja, ta meg fri på lørdag. Nå kan jeg drifte. Nå er det bare pro-gamer. Det synes jeg. Det her gikk sinnssykt av det. Det er Peach. Ja, da, skyld på Peach. Og der ser du, selv om spillet er enkelt å spille, så er det sånne små triks i det som gjør at du allikevel kan hevde deg. Sånn som jeg kan dette her, så er det klart ingenting som står i veien for min seier. Så nå kommer Lasse på første? Ja. Uten tvil. Ja. Nå har jeg... Så bare vent, folkens. Ja. Nå har jeg de bitene av puslespillet som trengs for å hevde meg. Ja. Du har oppgradert bilen din til å drifte. Rett og slett. Det høres ut som noe du kan gjøre i Need for Speed. Ja, det var det. Kjøp med Nes. Nei, hva heter det? Nas. Ja, Nes. Ja, Nes. Nintendo Entertainment System. Ja. Det er også. Hva sier du? Altså, av sånne... Kartspill, så er det vel F-Zero X jeg har spilt mest. Nå vet ikke om du teller som kartspill. Hva heter det? F-Zero X. Nei, altså, det er et racing-spill. Altså... Hvor definisjonsgrensen går? Nei! Ja, men det som er definisjonsmakten. Ja, det er sant. Det er jo så klart... Hvite menn, ja. Jeg tenkte ikke å begynne i den retningen, men ja. Jeg sa det ikke. Jeg lover. Jeg tenkte det er... Kapitalisten. Ja. De med penger. Som er hvite menn. Det er helt sinnssykt. Yep. Det er oppover på oss, da. Det er Mario Kart. Alt er mulig. Det er faktisk sant. Altså Mario Party er jo Yuka Nord for ja, av denne typen spill. Mario Party? Nei, Mario Kart. Ja. Det er Yuka Nord av sånne spill. Ja. Ja. For de som tar en 20 år gammel referanse. Nei, det er ingen der kan du snakke om. Det var bra. Nei, jeg prøver å drifte for mye, ass. Ja, det er en kunst det å drifte. Man må ikke gjøre det for mye, heller. Don't drift too hard, bro. Du må drifte med måte. Elden Bros. Nei. Drift. Nå må du... Skal dette bli en running gang ja, mellom med, oss? Altså, ja, det er mellom oss. Unpacking, Elden Bros. Det er Lauren til spiltimen. For å ta disse referansene så må dere ta og høre på podcasten vår. Det er det med dere gjør, og så klart så gjennom alle episoderne av første timen av, så ligger på YouTube Bergen Bibliotek sin YouTube som heter Bob TV. Så kan dere se utviklingen av min irritasjon med Marius sine Elden Ring degraderingen av den samtalen her i biblioteket. Det var Arevia som begynte med det. Så kjøp henne. Er boostet inn i en eksplosjon. Ja, det høres ut som du trosser døden, du trosser skjeden. Ja, sett.
Det det Mario Kart går ut på. Frostskjeden. Well. Frostskjeden? Ja. Frostskjeden. Det er jo også i dette. Frostskjeden, det høres jo... Er det etterskjeden? Er det livet etterskjeden? Ja. Okay. Det føles ikke så galt. Det er skjebnen opphøyd i andre. Nå var det mye greier her. Ja, nå går nok her. Jeg føler at 90% av mental energien akkurat nå går på å spille spillet. Yep. Veldig lite på å prøve å holde en samtale. Hva sa du? Unnskyld meg? Ja. Come again? Åh, oh, Tine! Dette går jo... Slum. Ja, ja. Tine kan jo bli første hvis du tar bort nullen. Ja, ja. Altså, null er jo, betyr jo ingenting. Så 10 er jo tilsvarende 1. Ja. Man skal ha 1 til 10, så er jo 10 det beste, ikke det? 10 er jo bare 1 med 0 og 0, tar du det? Helene har tatt denne turneringen med en glans. Herregud. Oi, oi, oi. Vi har fått mellom oss. Det var fortsatt noen AI som vant. Nå kommer nesten matten min. Men jeg tror vi klarer 1 til her nå før vi blir. Det tror jeg også. Ja. Men vi må se den her. Vi begynte med at du kjørte inn i veggen, Marius. God start. Vi begynte med meg siste gang. Vi kjørte rett i veggen, så det. Vi kan jo nevne at vi har jo hatt et par sånne Mario Kart-turneringer siden vi fikk det på biblioteket. Ja. Ja. Vi hatt det på Fana bibliotek. Vi hatt det på Loddefjord og Åsane har hatt. Mm. Så det, det er en sånn... Det er noe å følge med for. Ja, det er noe vi... Gjerne typisk vil sette opp arrangement, så det holder utkikk. Det kommer nok flere. Det er jo noe vi har hatt lyst til å gjøre i mange år, men det har jo vært begrensning av hva vi kan gjøre tilgjengelig av spill, både til utlån, men også til hva vi kan gjøre tilgjengelig og bruke i biblioteket. Men nå har vi jo endelig fått gjort Mario Kart 8 Deluxe tilgjengelig både til hjemmelån og så klart til å bruke i biblioteket på arrangementer. Cat Peach. Så hvis dette her er noe... Oi, oh, seriøst? Oh, Cat Peach. Så kult. Nå må det være Baby Peach. Du mener Gold Peach? Og jeg, Gold Peach. Tanuki Mario. Eller ikke Baby Peach. Ja, jeg tenker. Ikke alle sammen Peach? Ja. Ja. Noe annet hadde det vært... Peachy? Ja. Nå er jeg med morsommere. I'm a big peach. Sånn er det bare. Ja, når vi snakker om Mario og Peach, er vi mer spente på denne Mario-filmen som kommer snart? Det er jo sant. Det er jo noe som kommer nå i løpet av året, tror jeg. Yep. Ja. Jeg husker traileren, den første traileren som kom, den første sneak revealen som kom, den så jo spennende ut. Mm. Og så så jeg en litt lengre trailer som var på Game Awards nå i, før jul. Yes. Da ble jeg litt mer skeptisk, altså. Ja. Da, da så kjent så gøy ut for et voksen publikum. Nei, det er med Chris Pratt, da, så... Ja, men når du sier ikke morsomt for et voksen publikum, er denne for voksen? Voksne? Ja, men likevel, jeg vil jo, jo, jo. Ha noen features som er likevel gøy for meg, da. Altså, jeg vil ikke ha alt mediet skal passe meg, hva tar det meg for? Mario fungerer jo fint som et spill for voksne, også. Ja, det er tydelig at filmen ikke nødvendigvis går det samme veien. Nei. Jeg tror filmen skal prøve å passe... Rekruttere en ny generasjon. Ja. Det som er målet deres. Ja, vekk fra mobil, da. Inne i kinosalen. Prøver da. Ja, han kommer nok på kino i løpet av våren, tenker jeg. Ja. Var det ikke... Det er heldigvis bedre skuespillere med Chris Pratt, da. Så går det kanskje greit. Ja, jeg er mer hypet over Jack Black Bowser. Å, ja. Jack Black er jo en av mine favorittskuespillere. Ja. Når jeg hørte det, så ble jeg faktisk litt sånn... Ja, ja. Ja. Og så er det Seth Rogen, eller noe sånt. Seth Rogen, hva er det han? Ja, det er også. Ja. Ja. Er det han som er i Koopa? Nei, Toad heter han. Nei, det er han som er Toad, ja. Men ikke det, sier ikke man Seth Rogen? Seth Rogen? Det vet jeg ingenting. Det kan være det. Jeg vet at Anya Taylor-Joy er i hvert fall Peach. Ja. Jeg vet ikke hvem det er. Den som spiller i Queen's Gambit. Det har jeg kanskje sett på Queen's Gambit. Jeg ser ikke på TV. Har du ikke sett på TV? Jeg spiller spill, jeg. Ikke den på nett. Jeg skal ha tid til å se på de her TV-programmene. Særlig gud. TV-programmet er så boomer.
Gamer har ikke tid til sånt. Hvorfor du går feil vei, bil? Bil! Ja, nei, det var mange bananer, de har jeg ikke så kjøpt på. De så ut som mynter igjen når vi var i Amsterdam. Så jeg ble fristet til å ta den igjen. Altså den... Fristet til å ta en banan? Ja. Altså det er jo, det er jo mulig å spille 4-player, men er det egentlig mulig å spille 4-player? Jeg tror, altså nå spiller jo vi på hva, en 27, en 32-tommers skjerm her i biblioteket, så den er jo litt begrenset for 4-spillere når det kommer til størrelsen. Vi kunne så godt snudd oss og sett på lærret i stedet for, men vi vil jo sitte med fjeset mot publikum. Ja. Det er jo en... Vi offrer oss litt her for publikum. Vi må øve oss til vi får et publikum. Ja. Akkurat nå er det god plass. Yep. Her på Bergen Bibliotek. Løp ned nå. Hvis du er i nabolaget, så er det bare å komme innom og si hei. Hvis du er heldig, får du kanskje også tilrekt deg en kontroll. Så kan du se hvordan du fungerer på første timen av Mario Kart 8. Følg med i morgen. Se hva som skjer. Er det copyright? Hæ? Er det copyright på den? Nei. Den tror jeg er copyright. Ja, den er copyright. Vi får copyright strike på streamen. Jeg tror ikke det er for å vinne under sangen hvis det var det. Det var ikke hvis Nintendo bare er copyright. Yahoo! Altså, jeg er sikkert copyright at Mario sier Yahoo. Ja. Yahoo! Det blir spennende å se hvordan Chris Pratt sier Yahoo. Chris Pratt? Ja. Ja. Krusupratoson. Det har jo vært litt sånn kontrovers rundt det, men det bryr ikke meg så veldig mye, egentlig. Altså, at Chris Pratt var stemmen. Det som jeg synes er litt merkelig, er jo at Mario har en stemme i det hele tatt. Altså, det er jo... Han snakker jo ikke sånn... Altså, det er, i det hele tatt da han begynner å si Yahoo i Mario 64, synes jeg var litt rart. Ja. Men det er jo så klart lenge siden det, da. Men nå sier han Yahoo... Både tytt og ofte har jeg fått melding. Så at han begynner å snakke, er det en kontrovers? Altså, nå har vi jo hatt live action Mario som snakket masse. Ja, jeg husker den fra 90-tallet. Det var en opplevelse. Ja, så det er jo, ja. Mario Brothers-filmen. Det som også er en kontrovers er at han som faktisk har stemmen til Mario i de originale Mario-spillene, er med i filmen, men har ikke Mario-stemmen. Ja, det er litt kontrovers det greiene med. Mario-filmen fra 90-tallet forutså jo at Trump ble president. Ja, sant det. And he did. Er det han som er Bowser? Det er som, basically. Det er som Simpsons. Ja, jeg vet at Simpson gjorde det. Ja, det Simpson forutså jo alt. Ja, det forutså jo. Feil vei, Mario. Slutt å kjøre feil vei. Kanskje stole på Tanuki. Kanskje Tanuki-drakten som har en egen vilje, rett og slett. Ja, det gir jo mening. Oi, der var det en stor slange, det husker jeg fra 64. Ja, 64. Kjører vi på svære undervannsfisker? Jep, jep. Det er sinnssykt. Shit, fiske. Du er her. Ja, jeg kan. Honk, oi. De kommer heldigvis raskt tilbake de der greiene man kan plukke opp. Ja. Så selv om noen er rett foran deg og stikker av med det, så får du som oftest en allikevel. For jeg merker at du kommer forbi en av de der pointsene der du kan plukke opp forskjellige power-ups, og ikke få noe. Det er en kjip følelse, altså. Det er veldig kjipt. Ja. Og så kommer det noen rett bak deg, får en å angripe deg med den. Ja, skyter deg med skalle. Noen av stjerne. Blå, kjøl. Det er ikke så lett å slide under vannet. Ironisk nok. Å nei. Waluigi. Mamma mi. Det var ikke det kontrovers rundt at godeste Chris Pratt er en amerikaner som spiller en italiensk karakter. Jo, det var noen greier da. Hva som er Trump supporter? Ja, nei. Oh. Yep. Ja. Hva skjer med meg? Ja. Republikaner på sin hals. Han har vel mye penger, så det er vel kanskje forståelig sånn sett. Yeah. Ja, men det er jo også det kristne konservative, men det er jo kanskje et tema for en annen podcast. Ja, det er nok et tema for neste episode av neste gang vi spiller Far Cry, tenker jeg. Yeah. Dette spillet her er veldig lite politisk, det skal sies.
det nok ingenting som... Altså, det nok en 3-års aldersgrense, for det har ingenting i verken med politi eller vold. Nei, politikken. Det har ingenting med politi å gjøre. Vold? Nei, det ikke gøy, politi... Nei, litt grann vold, da. Ja, ja. Med at vi angriper hverandre. Cartoon-vold. Cartoon, ja. Ja, det jo en... Det jo eksplosjoner. Det sant. Folk bruker jo den blåskjell-allegorien for å forklare hvorfor trickle-down economics ikke fungerer det. Fordi du blir skutt av det blåskjellet. Ja, altså for at det er rettferdig at når du ligger på siste plass, så får du blåskjell. Ikke at du får blåskjell når du er på første plass. Men i virkeligheten får du blåskjell på første plass. Ja, det er jo det som er den store debatten. Ah, ok, ok, ok. Forklarer du det gjennom Mario Kart, så forstår man det. Ah, ok. Så Mario Kart er egentlig da en... Sosialistisk bilspill. Ja, kanskje det er mer politisk enn det jeg trodde, rett og slett. Rett og slett. Det meste er mer politisk enn man tror hvis man ser. Ja, det er litt sånn som en konspirasjonsteori. Så lenge du tenker nok, så klarer du å finne ut det du vil. Ja, sant. Cat Peach. Hvor er Cat Peach fra da? Det er i hvert fall fra den 3D World, vet jeg, at de har disse kattekostymene. Altså, Nintendo 3DS? Ja, jeg kan ikke det. 3D World? Ja. Nei, om det ikke er Wii U. Jeg tror jeg spilte på Wii U. Ja, jeg merker min historiekunnskap her skranter mye. Ja, nei, jeg er ikke sendt selv, altså. Men jeg kjenner jo en Tanuki-drakten. Jeg er jo fra Super Mario 3. Ja. Mm. Der han fikk den vaskebjørndrakten første gang. Jeg har spilt vel... Jeg har spilt vel en Super Mario 64, men jeg har vel ikke fullført det til et annet Super Mario-spill. Jeg fikk Super Mario Odyssey til jul her i 2021. Da har ikke jeg spilt ferdig. Men jeg hørte at det skal være veldig, veldig kult, så jeg har jeg litt giret på å spille det ferdig. Men jeg er veldig dårlig til å spille ferdig spill. Det er så mye spill å spille, skjønner. Ja, nei, jeg har også hørt at det er veldig bra. Mario Odyssey? Ja. Ja, det er sykt nice. Den er det beste Mario-spillene jeg har. Er det det med hatten her? Ja. Ja, kult. Mario Odyssey og Mario Sunshine er vel det jeg liker best. Ja, Sunshine hører jeg er en sånn der underrated Super Mario-spill. Det er det. Det er sykt nice. Det har jeg hørt fra flere. Jeg elsker denne vannkanonen som han bruker. It's so good. Og ja, det er det Mario, det er ja. Da han går rundt og purge the heathens, purge the heretics. Yes. Hørtes ikke ut som Mario, men... Nei, jeg har nå spilt en del Warhammer 40.000 Dark Tide siste par måneder. Selv om det har fått en del pepper, det har jo fått mye negative reviews på Steam. Fordi folk er misfornøyde med hva de har fått. Men jeg kan kose meg med opplevelsen, rett og slett. Så det finnes veldig få ting her i livet hvor folk ikke blir misfornøyd. Nei, det er det sant. De men folk har jo også klart legitime klager. Jo, jo. Så jeg skal ikke si at de har feil. Jo da. Du kan si det. Nei, jeg synes ikke at de har feil. Men nei. Jeg får likevel glede ut av det. Selv på konsekvent. På tross av hva de spiller. Heldigvis. Hvorfor den stjerne? Nei, nei! Du. Dette spillet derimot får utelukkende negative reviews, fordi jeg spiller så dårlig. Det får meg til å se ut som en dårlig spiller. Ja, det er spillet som feil. Ja, det er bare et performance issue. Ja. Sånn når du får en dårlig karakter på skolen, så tar du og gir læreren en dårlig review i stedet for at du gjør noe. Ja, ratemyprofessor.com. Det gjorde jeg faktisk på utveksling i USA. Da kunne du rate professoren. Ja, ok. Du kunne gå inn på egen nettside og så rate dem, og hvis du var nok sur på det, så kunne du gi en dårlig karakter, og da kunne det være at de ikke fikk lov til å holde faget neste semester. Ok. Det høres utrolig idiotisk. Altså, vi hadde på UiB sånn tilbakemelding på semesteret, om det var noen som utpekte seg av professoren og sånt. Ja, det høres jo bedre, for da har du en positiv vinkling på det. Ja. Så da ble det litt sånn, på en måte, kåret beste professoren for halvåret-type. Sånne type ting, da. Ja, det hadde det jo sa, men mye negativt. Jeg kan det, at vi hadde liksom, var det noen som ikke var like bra, men jeg tror ikke det. Jeg synes at disse kontrollerne, altså,
Mine hender ikke skapt for... Nei, jeg merker det. Vi bruker jo nå de små kontrollene. Ja. Og det jo mye mer utfordrende enn hvis vi hadde suttet med en pro-kontroller eller noe, tenker jeg. Ja. Ja. Eller en fighting stick, som noen kanskje vil ha en stick. Ja, altså, det veldig fint at du kan bare med en switch ha to kontrollere. Mm-hmm. Men for voksne hender, selv for mine små hender... ikke helt optimalt. Nei, det som vi merket med Pode er at de kontrollene er, altså selv om det går an, så betyr ikke at du må. Det sånn som Jeff Goldblum sa, the science only wondered if they could, not if they should. Ja, rett og slett. Oi, vi på et fjell. Dette her jo akkurat som vi spilte Steep, som et annet spill vi har spilt på første timen da. Lån det på Bergen Bibliotek i dag. Yes. Men jeg tror vi kun har det på PlayStation 3 og Nintendo Wii. Slik? Steep, nei. Steep? Nei, Steep har vi på... Det er det nye konsolen, eh? Er det det? Oh, det har jo vi har hatt første noen... timen av Steep. Ja, okay. Ja, nei, vi har ikke hatt noen på de eldre konsolen, det er sant. Ikke enda. Når dere blir gammel, dere får dårlig ukommelse, dere også. Jeg snakker bare om PlayStation 3 og Wii. Ja. Og i de gamle dagene! Oi, in the heyday. Ja, når jeg var ung, så hadde vi PlayStation 3! Det, jeg hørte noen snakke om at han er interessert i sånne retrospillere, så han spiller PlayStation 3. Ja. Oh, no! Det er ikke retro hvis du ikke kan telle pikselene på skjermen på en hånd. Hva definerer jeg egentlig retro? Ja, det er jo det er en flytende overgang, tenker jeg. Før 91, ja. Det er akkurat sånn som nye filmer, det er filmer som har kommet etter 2000. Ja, basically. Det er veldig an på personen som sier det. Men det var noen som snakket om en bok fra 90-tallet. Ja, det en klassiker, spesant, for din fra 90-tallet. Det tror jeg ikke jeg helt innenfor. En klassiker. Minus 100 år. Nei, jeg tenker altså, det må jo være fra... jeg ville tenkt, skulle jeg sette en definisjon på det, så ville jeg sagt at det er fra konsolgenerasjonen som ikke er den forrige, men eldre enn det. Ja, fuck. Ja, men da er jo oi, PlayStation 3... Ja, det var det... Oi, oi, oi. Bare med det. Midt i øve siden. Herregud. Men da kan jeg kanskje ta og komme meg opp på tiendeplass. Får vi se. Jeg får ikke aktivert boosten når jeg svinger til høyre, for at svingingen til høyre er veldig... Min svinging er veldig egenkontrollert, hvis jeg kan si det sånn. Det ser ut som man har en egen tanke på hvordan man skal svinge ganske godt. Sånn autonomt styresystem. Han har veldig, veldig sterke meninger, denne kontrolleren. Det er veldig sånn i tiden da, med sånne selvkjørende biler. Kanskje det er rett og slett Nintendo sitt forsøk på liksom, å få sånn Tesla-løsningen på bilene sine, men altså, her styrer det seg selv. Ja. Men jeg merker at det går utover spillgleden her, altså, at denne kontrolleren har truller seg så mye. Ja, det er jo ikke så gøy å ha en kontroller som ikke som oppfører seg som man skal. Så det. Yes, sånn går det av og til. Takk for at du var med oss i dag, Marius. Jo, bare hyggelig. Vi snakkes når vi snakkes. Det gjør vi. Tusen takk for fighten. Men dette var veldig godt timet da, Marius, for nå begynner det faktisk å nærme seg slutten på dagen. Så før det går, Marius, ja. Hva tenker du med yay og nei på dette her? Er dette et spill du kommer til å spille videre? Ja. Som veien ut? Dette er yay på alle... Dette er en yay på alle måter? Alle måter. Ja, dette er godt å høre. Racing-spill etter min pipe. Ja. Så lån du på Bergen Bibliotek i dag. Yes! Som man sa, dette er et spill som kan å låne på Bergen Bibliotek. Ha det bra! Hvis Mario Kart er et spill dere har lyst til å prøve eller lyst til å låne, så er det bare å gå inn på bergenbiblioteket.no og søke på Mario Kart i søkefeltet på toppen. Mest sannsynligvis er det utlånt, for dette er jo et kjempepopulært spill. Men det er da å bare legge seg i ventelisten, og så kommer det så snart som mulig. Hva med deg, Helene? Er du en yay eller nei på dette her? Er Mario Kart... Jeg vet at du allerede har det. Men kommer dette til å... Altså, nå som du har lært nye triks... Har du lært nye triks? Nei, jeg har ikke lært nye triks. Nei, det, jeg synes det er kjempegøyt hvis du har besøk av en gjeng med venner, for eksempel, og vil spille noe, så er dette fortsatt en sånn go-to fin ting å ta fra, synes jeg.
Så det der, jeg kommer ikke til å gå hjem og spille det alene. Det, det gjør jeg ikke. Hva med deg, Grim? Er dette en ja eller nei for deg? Det blir nok en nei for meg, ass. Ja. Beklager, men jeg bare ikke noe gøy. Hva sa du om du ikke var noe gøy, eller spiller ikke var noe gøy? Jeg tror det folk vil si. Tror du det? Den offisielle dommen at det jeg som ikke gøy. Nei, det denne må ikke du akseptere. Så. Hvordan våger du ha din egen smak, Grim? Herregud. Ja, nei, det rett og slett ikke helt min ting. Det jeg liker Mario World, jeg. Det min favoritt Mario. Det Disney-motens Mario litt sånn, ja, det jo kjekt, men ja. Ja, for egen skyld så det faktisk nei til meg også. Dette nok et spill som jeg vil spille hvis det på, eller noen vil spille det. Mm. Men for egen grunn så vil ikke jeg sette det på fordi jeg har lyst til å spille det. Nei, men hvis du oss noen når du så skal vi ta og spille Mario Kart? Så, ja. Som nei, sagt, jeg det veldig lav terskel for å si ja hvis noen spør. Ja. Men jeg vil nok ikke gjøre det for eget initiativ eller for egen lyst. Så det et spill som har lav terskel å spille, men det motiverer meg ikke å spille på egen hånd. Nei, men det også ikke sånn at jeg kommer nå til å gå hjem og prøve å bli enda bedre. Jo da, du skal bli den nye bergenske pro-gameren i Mario Kart. Vent å se deg sponset av et stort e-sports-team snart. Closewipe, vårt nye medlem i spillteamet, eller på spillteamet, vår kollega. Jason. Du kollega sier dobbelt nei, sjokkert. Du får ta og komme med på en turnering og prøve å knuse oss til bedre mening, rett og slett. Se om du klarer å overbevise oss ved å vise oss hvordan du klarer å utklassere oss. Men det vel egentlig slutten på dagens første timen av her fra Bergen Bibliotek. Så i dag har vi spilt første timen av Mario Kart Deluxe 8. Ja, 8 Deluxe heter det kanskje? Noe sant. Og dette her på Nintendo Switch, og dette her tilgjengelig som sagt til hjemlån. Så hvis dette her noe som interesserer, og noen du har lyst til å spille, det bare å gå inn på Bergen Bibliotek. Mest sannsynlig sette seg i venteliste, eller hvis du heldig, finner de i hyllen på ditt lokale bibliotek. Men med det vi ferdige her for i dag, så takk for at dere var med oss. Vi snakkes neste gang. Ha det bra! Ha det bra!